Hei alle sammen. Velkommen til dette webinaret i Kreftforeningens vitensenter. I dag er tema isolasjon og ensomhet. Og med meg til å snakke om det har jeg med meg Anniken Golf Rokseth, som fikk kreft når hun var 23 år og er nå i Ung Kreft. I tillegg så har jeg med meg kollega Idun Brenden, som er spesialsykepleier ved rådgivningstjenesten og har lang erfaring derfra. Vi kommer tilbake til de. Først dere, jeg har lyst til å si noe om at vi lever i en veldig spesiell situasjon nå, en spesiell tid i en krevende verden. Og det er jo disse tiltakene som karantene, isolasjon, hjemmekontor, stenging av treningssentre, stenging av restauranter, kaféer, ikke sosiale sammenkomster, reiseforbud. Det er veldig mye rundt oss som gjør at vi er satt i en spesiell situasjon. Det krever mye av hver enkelt av oss. Og i tillegg, dere, for de som lever med kreft, det er en ekstra krevende situasjon. Og i dag er det over 90 personer som får den beskjeden. Du har kreft. Og dette i sammenheng med karantene, isolasjon, det skal vi snakke om. Og så skal vi snakke om det er noen måter vi kan mestre dette bedre på. Og husk, du er ikke alene. Det er faktisk nesten 1 million mennesker i Norge som bor alene i utgangspunktet. Og kanskje er det sånn at det å være isolert i heimen vår paradoksalt kan skape et slags fellesskap. Det skal vi utforske litt. Så dere, praktisk sett, på siden på der dere er koblet på nett, så er det Q&A. Spørsmål og svar. Har dere noen spørsmål, legg det inn der. Så skal vi ta det opp underveis. Og det er ikke sikkert vi får tatt opp alle spørsmålene, men da kan dere stille de til rådgivningstjenesten senere. Det kommer vi tilbake til. Men vi er veldig glad for spørsmål, og kanskje har du også tips. Noe du har gjort selv, som har gjort at du har mestret isolasjonen bedre. Skriv det inn, så tar vi det opp. Men aller først, Anniken Golf Rokseth, som er med oss på hjemmekontor, som denne verden er. Kan ikke du fortelle litt om deg selv, Anniken? Hvem er du og din historie? Ja, hei, og takk for at jeg får lov til å være med i dag. Jeg heter Anniken og fikk kreft da jeg var 23 år. Og det var jo et sjokk, men jeg kom meg gjennom behandlingen på ok vis, kan man vel si. Men bare ett år etter så fikk jeg et tilbakefall, og da måtte jeg gjennom en beinmargstransplantasjon, og det innebærer en lengre periode med isolasjon på sykehuset. Og så kom jeg meg igjen, fikk beskjed om at jeg var kreftfri, men så enda en gang fikk jeg beskjed om at jeg hadde tilbakefall, og så måtte jeg gjennom enda en beinmargstransplantasjon, men fremmed donor denne gangen. Det var ikke min egen beinmarg som ble transplantert. Så da måtte jeg isoleres enda en periode. Og så jeg er jo ganske vant med å være isolert, og jeg også oppdaget det at det er ikke nødvendigvis den perioden på sykehuset som er det tøffeste, for at da er man jo så utkjørt at man har mer enn nok med å komme gjennom dagen. Det er kanskje mer utfordrende for noen, for meg i hvert fall, når man kommer hjem og ser det at verden løper videre mens en selv ikke klarer å henge med. Så selv om jeg i teorien kunne gå hvor jeg ville da jeg kom hjem, så ble jeg i praksis isolert da også, fordi helsa mi ikke tålte å være så mye ute. Så jeg har god erfaring, og litt dårlig erfaring, med å være isolert i lengre perioder. Og så har jeg funnet noen triks da til hvordan jeg kan få det til å fungere, som kanskje vi kan snakke om i dag, og kanskje det er noen andre som har noen triks de har lyst til å dele de også. Men jeg vil også legge til at det går bra med meg nå. Det er 7 år siden jeg var ferdig behandlet. Tida går jammen fort. Og jeg jobber nå i Kreftverden, organisasjon for unge kreftrammede og pårørende.
Kjempefint, Anniken, og jeg helt sikker på at du har mye gode tips å komme med etter hvert. Vi kan snakke om hva var det du gjorde for å mestre to lange perioder med isolasjon på sykehus, og som du sier, ikke minst isolasjon i heimen etterpå. Idun Brenden, kollega. Du jobber på rådgivningstjenesten. Der får dere også masse henvendelser med om denne tematikken i disse dager. Jeg har lyst til å si noe om hva slags type henvendelser dere får. Ja, jeg jobber ved rådgivningstjenesten. Jeg har gjort det i 10 år nå. Jeg har jobbet 20 år i Kreftforeningen. Vi får mange henvendelser fra pasienter og pårørende, også fagpersoner, i forhold til dette med isolasjon, ensomhet. Man er redd for å bli smittet, og det fører til et ekstra press på å holde seg hjemme. Mange får ikke truffet familie, venner eller barnebarn. Og noen synes jo det faktisk er betryggende å isolere seg også, da. Så det er en trygghet i det. Og så er det mange som bor langt unna familie og venner, så de får ikke hatt noen fysiske møter ute heller. Mange har jo ideer til hvordan man kan møtes ute. Så det er vanskelig med besøk på grunn av fysisk avstand også, da. Og det er jo mange opplever at det er tungt og vanskelig å være alene. Og det å ikke tørre å ta imot besøk eller dra på besøk på grunn av man er redd for smitte, da. Så det er en tilleggsbelastning, absolutt. Og vi har jo økt pågang på rådgivningstjenesten, og vi har bemannet den deretter, så vi har... Vi sitter klare nå etter, mine kollegaer sitter klare nå etter sendingen, så er det bare å ringe for dere opplysninger om telefonnummer og kontaktinfo. Anniken, når du var isolert, fikk du mange negative tanker? Altså, hva var det som rørte seg i hodet ditt? Kan du si noe om det? Ja, så da jeg var isolert på sykehuset, litt sånn som jeg nevnte i stad, da var det bare å komme gjennom dagen. Så da hadde jeg ikke så mye overskudd til å reflektere rundt det at jeg for det meste var alene, bortsett fra sykepleiere som kom innom for å hjelpe meg og stelle meg. Men det var liksom det når jeg kom hjem at det ble vanskelig og alle muligheter åpner seg, liksom. Men så gjør det ikke det likevel, fordi at... Kroppen er helt annerledes og er veldig sliten og skral og utkjørt, sånn at det var nok det vanskeligste var nok det at de andres liv, jeg var jo ung, og da blir det så tydelig når vennene mine sine liv bare går videre, som om ingenting har skjedd, og det gjør det jo ikke heller, de har jo gått kreft, så selvfølgelig så fortsetter de deres liv. Men om mitt liv da ble så satt på pause, så var det vanskelig å... akseptere at jeg ikke klarte å holde det samme tempoet, og det var det mye usikkerhet rundt når skal jeg egentlig bli bedre. Jeg hadde jo fått beskjed om at jeg var kreftfri, men jeg følte meg jo veldig, veldig dårlig. Man er jo som regel på sitt dårligste rett etter kreftbehandling når man får beskjed du er kreftfri. Ok, men da er du på ditt skraleste som regel. Og da å skulle gå ut og liksom ta inn det tapte på 1, 2, 3, det går ofte ikke. Ikke i hvert fall ikke for meg. Så da begynte jeg å kjenne på det at det er liksom bekymringer rundt når skal jeg egentlig klare å være med vennene mine på en normal måte. Når skal jeg klare å starte utdanningen min igjen? Når skal jeg klare å få min første jobb når den tid kommer? Hvordan skal jeg ha overskudd til å være med familien min? Så jeg kjente at jeg falt veldig bakpå, og det var vel egentlig den største utfordringen, og førte til en slags ensomhetsfølelse i seg selv. Selv om jeg hadde folk rundt meg, og folk var på besøk og sånn, så kjente jeg liksom, det var akkurat som jeg levde i en helt annen verden, en sånn parallell verden som de ikke kunne forstå, og med god grunn, fordi de hadde ikke vært igjennom det samme. Men hva gjorde du for å komme ut av den såkalte parallelle verden, som du sier, eller fant du noen konkrete mestringsstrategier? Ja, det første og viktigste punktet var nok det å rett og slett akseptere min nye verden, mitt nye jeg, min nye kropp. Og det tok lang tid, det tok flere år, og jeg strevde masse i de årene med å finne en slags ro i den nye tilstanden min. Jeg stresset veldig med å
og ta igjen de andre, og stressa veldig med å tenke på hvordan ting kunne ha vært, og jeg har følt meg mye alene på grunn av det, at ingen forsto liksom hva jeg bala med, men til slutt så det er vanskelig for meg å forklare liksom hvordan jeg endelig klarte å akseptere situasjonen min, men jeg tror jeg bare jobbet mentalt i mange år med å liksom prøve å finne løsninger, og så til slutt så var det akkurat som det gikk opp for meg at Anniken, du må bare lande der du er. Du har ikke noe valg, du må bare finne roen. Og så det var viktig å si det at å akseptere betyr ikke nødvendigvis at du liksom eller synes at det er greit sånn som det er. Jeg tenker at du kan akseptere at du er mye alene, eller at du har en kropp som ikke fungerer, og ikke synes at det nødvendigvis er greit. Men med å akseptere så tenker jeg bare at du planlegger livet ditt utifra det, og du forholder deg til det som en realitet, i stedet for å ignorere det og prøve hele tiden skyve det unna, og heller bare ta det til deg. Ok, sånn er det. Det må jeg forholde meg til, og så må jeg handle utifra det. En gang jeg klarte det, så ble alt veldig mye enklere. Men det var som sagt en prosess å komme dit. Idun, kjenner du igjen det Anniken forteller om? Ja, absolutt. Og jeg har snakket med mange på rådgivningstjenesten om dette, og det er jo den største utfordringen er vel kanskje å akseptere at det er sånn. Og det er ikke noe quick fix. Men jeg tenker at det at du klarte det, Anniken, og, eller at man kan ta, be om hjelp for å få i den prosessen, da. Det er jo en prosess også, det tar tid. Men jeg tenker at det å kunne klare å akseptere det gir nok en, kanskje en annen ro i forhold til å finne løsninger på hva hva kan hjelpe meg nå i den situasjonen jeg i nå? Til dere som ser på nå, så det er så mange begrensninger i livene våre for oss alle, og ekstra mange for dere som har kreft eller pårørende. Så det byr på mange utfordringer i forhold til det å se løsninger. Da. Men jeg tror det er lettere å se løsningene når man har kommet dit at man aksepterer det. Og det, jeg undervurderer ikke den prosessen du var i der, Anniken. Nei, og det er vel det, den prosessen mange er i ute akkurat nå, og da det kom det inn et spørsmål som er ganske relevant knyttet akkurat til det. Det er en som skriver, hva kan jeg gjøre for å opprettholde best mulig livskvalitet når jeg er isolert, da? Og det er jo når man er i den situasjonen, så tenker jeg, handler dette om å opprettholde mest mulig rutiner? Handler det om å bygge opp dagen sin som om man skulle på jobb? Hva tenker du, Idun, om det? Ja, absolutt. Det å opprettholde rutiner, og kanskje få nye rutiner også, det er kjempeviktig i den situasjonen man er i nå. Stå opp til fast tid på hverdager. Noen er jo permitterte, ikke sant? Det er spise måltider til faste, relativt faste tider, da. Fysisk aktivitet, komme seg ut. Jeg vil jo si at det er, vi er i gåsøgne heldige at det er våren nå. Det ikke er iskald vinter, og det ligger litt mer til rett for å komme seg ut for de som kan gå ut. Og dette med å spise godt og riktig. Ha sosial kontakt via telefon, FaceTime. Det er mange hjelpetelefoner. Altså, det er jo ikke bare oss i rådgivningstjenesten. Det er mange hjelpetilbud der ute, som man kan finne informasjon om på Helse-Norge. Så størst mulig grad av rutiner er viktig nå. Og den sosiale kontakten. Vi er jo forskjellige også, da. Jeg kan jo nevne litt eksempel fra mine egne barn. Den ene er kanskje litt mer introvert enn den andre jenta. Og vil jo si at hun er mer introvert, som hun kaller seg selv. Faller mer til ro i forhold til det å være hjemme. Hun trives med hjemmeskole. Mens for hun, min andre datter, er det en kjempeutfordring i forhold til at hun er mer avskåret fra venner. Vi kan jo være sammen med 1 til 2 venner, men allikevel, det er mange begrensninger. Så det den sosiale kontakten, der har vi jo heldigvis nå i denne digitale verden flere muligheter, da. Og så er det jo noe med å tenke på, vi oppfordrer jo de som tar kontakt med oss å be om hjelp. Men det er ikke alltid så lett å be om hjelp, og jeg tenker at det er viktig å
vi ser litt ekstra godt rundt oss nå og tenker, det noen som trenger en telefon? Det noen jeg kan ha litt oftere kontakt med, jevnlig kontakt med, som alene og så prøve å bare hoppe i det og ikke være redd for å bli avvist på det. Jeg tror det blir veldig tatt godt imot disse tider. Det var en som fortalte meg en gang at når han var isolert og alene så hadde han sånn, han fikk noen negative tanker. Dette fikser jeg ikke, jeg dårligere enn alle andre, andre mestrer det og ikke jeg. Og så sa han han lærte seg en teknikk med at han, når de tankene kom, så tenkte han nei, det skal jeg tenke på 10 minutter mellom 5 og 4:15. Nå skal jeg ikke tenke på det. Så sa han, det var en øvelse som han greide å få til. Har du vært borte I det, Anniken? Har du reflektert sånn? Ja, jeg har også lært meg å stoppe uhensiktsmessige tanker. Og hos meg det kanskje ikke så mye... Hos meg det nok mest bekymringer det går I da. Altså, hvordan skal det gå til slutt? Hvor skal det ende? Og så tenker jeg at det ligger jo I oss fra gamle urtider å bekymre seg. Det jo egentlig, man skal jo bekymre seg når det grunn til å bekymre seg, men så det hvis denne bekymringen går og kverner hele tiden, så stjeler det veldig mye energi. Så jeg har lært meg å stoppe det, for det ikke noe vits. Altså, har du tenkt på samme bekymringen 5 ganger, så hjelper det ikke at du tenker på samme bekymringen 50 ganger til. Så jeg har fått hjelp til å lære meg verktøy og klare å stoppe det. Men det tror jeg også det viktig å be om hjelp til, for det kan hende noen som klarer det, men jeg tror det færreste som klarer å lese det I en bok og så omsette det til praksis. Det kan være lurt å involvere en psykolog eller psykiatrisk sykepleier eller noen andre som har kompetanse på det da. Om å finne mening i det nye livet. Og altså det finnes jo verktøy der ute som du sier Anniken og det kan være at noen av dere som ser på også tenker at ja men jeg gjorde sånn det hjalp, del det gjerne med oss og Anniken når du kan du eksemplifisere noen av de verktøyene du fikk I verktøykassa di? Ja, så jeg har rett og slett lært meg å bare bryte de tankene jeg trenger, sånn at når de kommer, så har jeg lært meg en teknikk til å bare rett og slett stoppe det. Jeg bare sier stopp. Og så har jeg en sånn prosess på det som jeg har lært. Og det har blitt så innarbeidet nå, at nå klarer jeg å snu fokus. En annen ting også som har hjulpet meg mye, å sette meg mål, og da spesielt delmål som ikke så store, som jeg vet at jeg vil klare å nå. Kanskje det tar litt lengre tid enn før, men jeg vil klare det til slutt. Og så det jo sånn at av det føler man seg ikke så bra. Kanskje man ekstra alene en dag, kanskje man har ekstra lite energi, kanskje bare en skikkelig dårlig dag. Og da det jo vanskelig å gjøre de tingene som skal til for å nå målet sitt. Og mitt største mål etter kreftbehandlingen har for det første vært å komme meg ut I jobb, men også vært å trene opp kroppen fysisk. Og når du har en dårlig dag, så liksom ikke det å trene det første du har lyst til å gjøre. Så da hjelper det meg å tenke, ok, men du har et mål om å gå den fjelltoppen eller et eller annet. Kommer du til å nå målet hvis du ligger her på sofaen I dag? Så nei, jeg gjør ikke det. Og da det lettere å komme seg ut. Så delmål har også vært veldig nyttig for meg. Ja, det høres riktig ut. Og Idun, det vel også et råd som dere gir på rådgivningstjenesten også, at man setter seg mål som man kan oppnå. Ser I situasjonen tidligere eller I samtalen og tenk på vi snakker med ganske mange om det med det utfordrende å akseptere at man ikke orker så mye som før heller altså så rent fysisk ikke sant så det å sette seg disse delmålene tror jeg til god hjelp sånn sett så den dørstokkmila som man kjenner på eller kan kjenne på
Og så kanskje tenke at man må ikke ta en løpetur, man kan gå en tur, og tenke at alternativet er kunne vært at man satt inne, og så man tenker at alt er på en måte bidrar positivt da. Og så er det noe med å søke støtte og hjelp til dette, som du sier, Anniken. Og få veiledning til hvor man kan få hjelp også, det kan vi i rådgivningstjenesten bistå med, og veilede dere som kontakter oss. Det nevnt psykiatrisk sykepleier i kommune eller bydele, det anbefaler jeg ofte. Fastlege kan være en god samtalepartner, like personer. Det kan kanskje du si litt om, Anniken, også, dette med like personer. Ja, kan først forklare kort hva det er. Og ja. En like person er ikke en fagperson, men det er en person som meg, for eksempel, som har vært igjennom kreftbehandling. Og da bruker en erfaringen til å hjelpe andre i samme situasjon. Og man finner som regel like personer i de forskjellige pasientforeningene. Og de har da som regel blitt kurset i å være like person, sånn at de er vant med å ha sånne type samtaler. Så da er det å ta kontakt, og enten da skal man, ja, før kunne man møttes fysisk, det gjør man kanskje ikke så mye nå lenger, men nå er det jo greit å ta en telefonsamtale, eller snakke via chat, som også er en mulighet. Blant annet i ung kreft snart. Det er et spørsmål her. Det er en som sier at vennene mine har glemt meg og tar ikke lenger kontakt. Hva kan jeg gjøre? Og det kan vel skje, Anniken, at venner forsvinner litt fordi at man selv også har vært litt passiv i en periode? Ja, dette er en problemstilling som mange i Ung Kreft kommer til oss med. Og jeg tror nok det, jeg lurer på om det har litt med alder å gjøre også, at når man er ung og får kreft, da er vennene også ganske, det har ikke så mye livserfaring, så det er mulig ikke de helt skjønner hvor viktig det er å stille opp når en venn får kreft. Jeg har ikke noe vitenskapelig bak det jeg sier nå, men vi ser veldig mange som mister vennene sine når de får kreft i ung alder. Og da tenker jeg at det er viktig å tenke at det er ikke nødvendigvis bare sånn at vennene har ansvar for å ta kontakt, at man selv også tar initiativ, og så kan man tenke, men jeg er så sliten, jeg orker ikke det. Men da må du i det minste kommunisere det, sånn at vennene vet at nå er du litt på pause, men du kommer sterkere tilbake. Men hvis du på en måte bare forsvinner, så er det lett for de også at de jo bare forsvinner. Så jeg tror det krever litt fra begge parter å holde kontakten underveis, og at begge må gjøre en innsats. Men man kan også kanskje kommunisere via et familiemedlem eller noe sånt også, sånn at man slipper å og prater veldig mye selv hvis man er veldig liten. Og så tenker jeg det er viktig å si hva er det du trenger. Trenger du at vennene dine inviterer deg til alle arrangementer? Nå er ikke så mange av de akkurat nå. men trenger du at vennene dine inviterer deg med på fest? Selv om ikke du kan være med, ok, så si det. Jeg vil ha den invitasjonen. Jeg vil ikke bare se i sosiale medier at dere er samlet uten meg. Vil du at vennene dine skal snakke om noe som for de kanskje blir litt sånn lite sammenlignet med det å ha kreft. For eksempel at de har vondt i en finger, eller at glemt å levere eller leksen i går, eller et eller annet. Så si det. Jeg vil at du skal fortelle meg disse tingene. Jeg vil ikke at du skal behandle meg noe annerledes. Så jeg tenker kommunikasjon er viktig for å holde på vennene i en sånn periode. Så kan det jo være sånn også at vennene selv heller ikke vet hva de skal gjøre, at man er redd, man er usikker, jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Får dere noen henvendelser om det, Idun? Noen ringer til oss om det, fordi eller pårørende eller venner da, og venner som kontakter oss som er rådville, hva skal jeg gjøre, jeg har lyst til å hjelpe til, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, og så er de redde for å være til bry som pårørende også da. Jeg tenker at den som er syk, du gjør faktisk din venn en god tjeneste hvis du ber om en konkret
hjelp om noe, handle eller gjøre noe hyggelig sammen, altså da da gjør du, hvis du tenker at du hjelper din venn til å hjelpe deg, så så det en styrke det. Så og prøve å overgå den frykten for å bli avvist da, som kanskje du sa litt om Anniken, hvis det venner som man ikke har hatt kontakt med på lenge. Så det jo en et skritt å ta, men kanskje alliere seg med noen som kan snakke litt for seg, eller kanskje sende en SMS som i første omgang som litt uforpliktende. For noen kan det være et stort steg å ta telefonen og ringe en venn i disse tider. Så det prøve litt ulike tilnærminger da. Mm. Og kanskje tenke at å nei, nå har ikke hun eller han tatt kontakt, så da skal ikke jeg gjøre det. Det jo sånn jeg kan kjenne meg igjen i selv. Man kan bli litt stolt på det, men prøve å svelge den stoltheten litt nå da, spesielt i disse tider, tenker jeg. Og kanskje det tenker at det en styrke det å be om hjelp da. Det jeg helt enig med deg i. Og vi trenger hverandre i disse tider. Det gjør vi alle. Du nevnte likepersoner, Anniken. Det kom opp et spørsmål her. Hvordan kommer jeg i kontakt med likepersoner? Og det gjør man ved å gå inn på de forskjellige pasientorganisasjonene eller via kreftforeningen.no. Så står det kontaktinformasjon til likepersoner. Så det også bare sånn, mens vi innom tematikken, så har Vardesentrene våre, som vi har sammen med helseforetakene, i Tromsø, Trondheim, Bergen, Stavanger, OS, altså de åpner nå mulighet for å snakke med likepersoner via telefoner derfra også. Da, og finner dere ikke ut av det, så ring rådgivningstjenesten vår. Da får dere klart svar. Men så jeg hopper til et litt annet spørsmål her som kan være ganske krevende. Og det en som spør hvordan forklarer for barna på 9 og 11 at de også må være isolert på grunn av kreftsyk forelder nå som kanskje andre barn begynner å treffe hverandre igjen. Hva tenker du, Idun? Hva ville du svart på en sånn henvendelse? Jeg tenker at jeg ville støttet den som tok kontakt med oss på at det en vanskelig situasjon å være i, både for deg som forelder og for disse barna. Og så det, jeg tenker kanskje viktigste vi kan gjøre for barna i en sånn situasjon, å støtte dem på den følelsen at de på en måte utestengt på grunn av å beskytte mor eller far, da, i forhold til smitterisiko. Og så det noe med å også der be om hjelp, ta kontakt med helsesøster, kreftkoordinator i der du bor, som kan bistå i forhold til det å snakke med barna. Og så det noe med å prøve å tenke at formidle til barna at dette er midlertidig, og opprettholde håp i det. Så kan det jo være en god idé at barna treffer andre via treffpunkt. Vil du si litt om det, Heidi? Treffpunktmøtene som nå blir digitale? Ja, det gjøres litt flere steder rundt omkring i landet. Treffpunkt jo et sted for barn og unge som pårørende. Og vi jobber nå med å digitalisere det mange steder, så det et tilbud som kan dukke opp for disse ungene etter hvert. Det vil også være veldig synlig på nettsiden vår, da. Så, men jeg tror vi bare må erkjenne at det krevende. Og akseptere at barna synes det krevende også. Ja, så altså, de vil støtte på at dette veldig kjipt. Det veldig kjedelig at det sånn for dere nå. Og prøve å kanskje lage noen FaceTime eller sosiale møter. Ja, via FaceTime for eksempel med ungene. Lage litt sosiale treff der da. Mm. Det en som sier her at jeg synes det vanskelig å prioritere meg selv og ta hensyn til egen dagsform? Det en ungdom med kreftdiagnose. Har digital skole som må følges opp daglig. Det ikke noe som går av seg selv, og partner har hjemmekontor. Noen råd om hva jeg kan gjøre før jeg blir helt utkjørt. Anniken, har du noen tips? Ja, det vanskelig det der når man har ting som skulle ha vært gjort, og så kanskje i kombinasjon hvis man litt pliktoppfyllende da, og
efter det och göra de tingene foran å ta vare på sig selv, så kan det bli utfordrende på sikt. Men hvis man kjenner over tid at arbeidsmengden er for stor, hvis man har for mye å gjøre, så vil jeg ha tatt en vurdering på om det er nødvendig å ha så store arbeidsmengder. Kan jeg trappe litt ned i en periode, mindre for mindre å gjøre, og så da har man ikke så mye som hele tiden kaller, og det, liksom at man sitter og tenker på at å, burde ha gjort, burde ha gjort, burde ha gjort. Hvis man får lettet av den børen, så kan det bli lettere å prioritere seg selv. Så det er det som er med når man lever med dårligere helse enn vanlig, at man må ta ganske kjipe prioriteringer på hva man må gjøre, og hva man kan gjøre, og hva man har lyst til å gjøre. Også man må finne en sånn balanse på det, men det er ikke alltid like lett. Og, men det håper jo at man klarer å ta de vanskelige valgene før man går på en smell, men man gjør fort det hvis ikke man gjør noen grep. Det er jo mange, og deriblant deg, Anniken, vet jeg tidligere, som har sagt at de satt av i kalenderen sin. Så sa de opptatt eller avtale. Og så var det ikke noe annet enn at, som du sa til meg en gang, jeg hadde en avtale med meg selv. Men da var det litt lettere. Det kan jo også være et tips. Ja, det er et veldig nyttig tips. Det har jeg brukt veldig, veldig mye. At, ofte så har man en sånn magefølelse på når det blir for mye. Og hos meg så er det veldig tydelig når folk spør om noe, så kjenner jeg sånn i magen. Og da vet jeg det at, å nei, nå blir det for mye. Og da drar jeg fram det at, å, beklager, jeg har så lyst til å være med, men jeg har dessverre en avtale den dagen, så det går ikke. Og så har man ingen forklaringsplikt. Du må ikke si hva du skal den dagen. Du kan bare si, det passer ikke enkelt og greit. Og så trenger du bare å være deg selv som vet at den avtalen er med Netflix og sofaen. Og det er, da koser jeg meg så godt når jeg har avtalen med meg selv. Det gjør godt for kropp og sjel. Ja, så det er jo et tips, tenker jeg. Og det med å ikke være så flink hele tiden. Vi tenkte skulle tilføye i forhold til den henvendelsen vi har her i forhold til en ungdom som har digital skole, som må følges opp daglig. Jeg tenker at ta kontakt med læreren til sønnen eller datteren din, og be om assistanse og at de følger tettere opp, tenker jeg. Så hviler ikke alt ansvaret på deg for å følge opp skolen. For det er tøft å følge opp barna hjemme med hjemmeskole. Og når man ikke er i form hele tiden heller, så er det... Og lærerne vil garantert hjelpe deg. Og helsesøster kan også være en god støtte her, tenker jeg. Det høres veldig klokt ut. Så det er som det... For å be om hjelp, tenker jeg, og ha noen å spørre med og tenke litt høyt sammen med. Og det er ofte erfaringen med de som kontakter oss på rådgivningstjenesten, at svarene sitter jo hos den som tar kontakt med oss. Vi bare bistår med å hente det fram. Tanken, bare å tenke tankene ut. Det kan være en fin måte å få hjelp på ved å spare litt med oss. Og så vet jeg også, det er veldig mange som... lure på dette her med fysisk aktivitet. Hvor viktig er fysisk aktivitet? Nå er jo treningssentrene stengt, men det er jo en del tilbud på nett. Aktiv mot kreft, vet jeg, har fysisk aktivitet tilbud på nett, og det er jo dokumentert at hvis vi greier å være fysisk aktive, så gjør det også det mentale litt lettere for oss. Gir dere noen sånn råd om det, Idun? Ja, det gir vi jo ganske ofte råd om. Det erfarer man jo selv også, at det påvirker psyken veldig å komme ut. Så er det noe med å ha litt lavterskel der også, da, at det må ikke være så avansert trening. Og fordelen, som jeg sa i sted, med at nå er det i hvert fall litt lettere å komme seg ut. Kanskje litt mer fristende på disse dagene som er nå, med sol også. Så jeg tenker at det er kjempeviktig å få et avbrekk i hverdagen nå, når man er så mye hjemme som man er nå. Så er det viktig å få et avbrekk. Ikke så går liksom dagen i ett, det blir veldig monotont. Og kan man ikke gå ut, så kan man gjøre enkel hjemmetrening.
Og skal man ut, så bør man jo også da ta litt hensyn og gå og kanskje være aktiv, fysisk aktiv der hvor det ikke er mest folk, for eksempel. Og særlig for de som føler seg ekstra utsatt. Så, men vi snakker da om å ha, å stå opp om morgenen, å ha rutiner, spise frokost, gjøre de tingene man skal gjøre, enten det er jobb, eller at jobben er den dagen å gå en tur. Men at man legger inn dette, at man bruker internett og telefon for det det er verdt. Ja, og så tenker jeg at TV og Netflix er gull verdt for å koble ut tanker om korona, som på en måte er liksom det jeg snakker for meg selv, tenker veldig mye på. Så kan det være kanskje greit å gi litt slakk på at man kan se litt mer på TV nå, i tillegg til det andre da. Og så tenker jeg at det ikke nødvendig å følge med på alle nyhetssendingene hele tiden. Det holder kanskje med en oppdatering om dagen. Sånn så vi husker at verden består av mer enn korona. Hva tenker du om det, Anniken? Nyhetsoppdateringer. Ja, nei, jeg tilhører den kategorien som vil vite mest mulig om data, så jeg kjører hardt på media akkurat nå. Men for meg gir det en slags trygghet å vite at jeg alltid er oppdatert på det siste. Det er ikke noen nyheter som kommer forbi meg som jeg kan gå glipp av. Og for meg gir det en ro å hele tiden være oppdatert, men der er vi jo veldig forskjellige, og for noen gir det ro å stenge det ute. Så der må jo folk bare finne ut av hva som er riktig for en selv. Og det er jo... Det er jo det man lærer jo å bli kjent med seg selv i den fasen vi nå er i. Hva er det folk er mest bekymret for, Idun? Tenker du ut fra de erfaringene dere har? At det er å være alene. Altså, det er jo det at de vet ikke når de kan se familie eller venner neste gang, fordi det er... De kanskje må isolere seg på grunn av smittefare. Det er mye om det. Så spørsmål om utsatt behandling og sånne, den type spørsmål også. Det er sammensatte spørsmål. Det er liksom, og det er alle spørsmål, alle henvendelsene er jo unike. Noen har spørsmål om økonomi, ikke sant, jobb, permitteringer, oppi dette med kreftsykdom. Så det er veldig sammensatte spørsmål vi får da. Og vi har jo dyktige sosionomer hos oss også, som vi samarbeider tett med, og jurister. Så da henvender vi til de, og vi samarbeider godt tverrfaglig da. Så tenker jeg at det er, og vet man ikke helt hvor man skal begynne når man ringer oss, så er det helt greit å si det. Jeg vet ikke helt hvor jeg skal begynne. Men da har man jo begynt. Man har tatt den første telefonen. Da har man hoppet i det. Det er vi jo nå at det er jo veldig mye kreativitet ute også om dette med å være sosial på litt annerledes måte. Nå hørte jeg at det var en dame som ikke fikk besøke sin mor på sykehjem, men hun skrev fysiske brev. Brev med hånd. Som hun leverte på sykehjemmet, og så leste mamma det, og så vinket de til hverandre, og så fikk de en dialog på den måten. Så vi ser jo at det får fram kreativiteten. Møte opp fysisk utenfor huset eller leiligheten, og utenfor vinduet, og ringe og snakke, og ser man hverandre, det gir litt annen virkning av bare telefon, da. Så sånne ting også, når man ikke har den fysiske avstanden til hinder. Nei, folk er kreative, absolutt. Så del gjerne med oss dere som ser på nå også. Så. Og det var jo en som også fortalte at han var ute og gikk tur med en som var hjemme, men hadde på FaceTime på telefonen,
og gikk rundt og fortalte hva han så og sånn, og så snakket de om det, og da var det med en bestefar som var isolert på sykehjemmet. Og han sa at det ga de faktisk mer nærhet enn de hadde hatt tidligere. Så... Jeg tenkte kanskje avtale eller en kaffe på morgenen og ringe hverandre for å kanskje gjøre det litt lettere å stå opp og få disse rutinene likeholde de. Så kanskje det kan hjelpe også. Ha den morgenkaffen på telefon eller FaceTime. Så det er mange muligheter da. Anniken, har du noe andre tips og råd som er viktig å få fram? Ja, det er kanskje det å... Hvis man er mye hjemme og mye alene, så kan det jo føles litt sånn meningsløst og i det hele tatt skulle stå opp. Altså, hvem bryr seg om jeg kommer ut av senga? Og da tenker jeg at man må finne et eller annet som gjør at man har en slags mening. Dagen har en mening. Og det kan jo være hva som helst. Men jeg er veldig glad i lister da, så jeg... lager meg en liste over dagens gjøremål, og hvis jeg har en dårlig dag, så trenger ikke det være noe mer enn kanskje en telefonsamtale med en venn, og kanskje gå inn til posten og se en tv-serie. Altså, men da har du, uansett om det bare er sånne hyggelige, fine ting, så har du den lista du får krysset av etter hvert som du får gjort det, og det det gir en følelse at du har oppnådd noe i løpet av dagen. Jeg satte meg noen mål, dette skal jeg gjøre i løpet av dagen. Jeg gjorde de tingene, bra jobba. Kan du klappe deg selv på skuldra? Og så blir det resten av dagen, når du har gjort de tingene, det blir en bonus. Da kan du liksom gjøre hva du vil, og da tenker jeg at da gjør du virkelig det du vil. Hvis du da bare har lyst til å se på TV resten av dagen, så gjør du det. Hvis det er det som gir deg glede akkurat da. Og så kan du jo sette det for deg fore større prosjekter. Kanskje skal du sy en kjole hvis du liker det, eller lære deg å spille et instrument, men det krever jo mer overskudd, så du må liksom ta det der du er, og så jobbe ut fra det, og så med en gang du lærer deg det, og ta utgangspunkt i akkurat der du er, så vil du oppleve, i hvert fall relativt kjapt, vil jeg påstå, at du kan begynne å bygge, klarer du mer, og litt mer, og litt mer, og litt mer, og litt mer. Kanskje flater det seg ut en gang, men da har du i hvert fall nådd det nivået du vet du klarer å håndtere, hvor mange aktiviteter og hvor mye innhold dagen kan ha, før det bikker over til at du blir veldig, veldig sliten eller veldig, veldig motløs. Så prøv å leke litt, bli litt kjent med hvor går grensene dine, og så aktivt ta noen valg for å gi hverdagen innhold og mening. Og ta opp telefonen og ring den personen du ikke har snakket med på kjempelenge, men som du savner, og som du kanskje er litt sur på for at den personen ikke har ringt deg på all den tid, men ta initiativ du, og så plutselig er dere på nett igjen. Og det du også sier som jeg tenker er viktig, det er jo å gi seg selv belønning. Gi seg selv klapp på skulderen, som du sier. Og det ser vi jo, Idun, altså. Ja, så tenker jeg at det er, hva ville man sagt til en venn? Hva ville jeg sagt til en venn for å støtte den vennen? Så kanskje, man er jo ofte strengest med seg selv, eller mange er nok det. Så støtter deg veldig på det du sier, Anniken, med noen oppgaver i løpet av dagen, og tenke at hva ville du rådet en god venn eller venninne til å gjøre? Og anerkjent det, og så overført det på deg selv da. Det kan være en effektiv måte å komme litt ut av det på, tror jeg. Da er det lov, tenker jeg, å erkjenne at æsj, i dag er det tungt. I dag er jeg litt nedfor, litt trist. Og så er det greit. Og det er litt sånn, vi vet alle etter hvert også, når det skjer, hva hjelper for meg da? Og at vi kanskje blir mer og mer bevisst på det, mer og mer bevisst på tankesettet vårt, mer og mer bevisst på at hvis jeg kjenner på litt angst, at jeg kan avlede meg selv med å gå ut, gå tur, hvis jeg kan det, eller gå tur inne, tømme, rydde skap, altså gjøre sånne ting som ikke krever så mye mentalt da. Ikke legge lista for høyt, at man
man kjenner den mestringen da, som du snakket om, Anniken. Mm. Ja, jeg tenker at vi begynner å nærme oss en avrunding på dette, men det viktigste sånn oppsummert, tenker jeg, er jo å si til folk at du er alene, men du er ikke alene. Den situasjonen du står i, er det veldig mange som står i, og det finnes hjelp. Det finnes de man kan kontakte om man ikke vil bruke de som står nærmest rundt seg, så finnes det profesjonelle som er der for å hjelpe. Vi har Kreftforeningens rådgivningstjeneste, som vi minner på, som sitter der nå og er klare. Vi har likepersonstelefonene til alle pasientforeningene, og det er andre hjelpetelefoner der ute som kan hjelpe deg hvis du får de negative tankene og ikke greier å knekke de helt av. Men jeg synes jo at Anniken er et levende bilde på at det går an å mestre det. Og det gjør du jo, Anniken. Ja, med litt tid og tålmodighet så tror jeg det skal være mulig å i hvert fall oppleve en forbedring for de fleste. Kanskje opplever noen at de aldri kommer på det nivået de skulle ønske at de var, og hvis jeg kunne velge også, så skulle jeg jo gjerne ønske meg litt mer energi. Men hvis man går inn i en prosess med et ønske om å få det bedre, så tror jeg det er mulig hvis man leter etter løsninger og aktivt tar valg selv for å få det bedre. For med en gang man legger andres lykke på noen andre, så mister man jo kontrollen selv. Så man må selv ta litt ansvar for egen lykke og be om hjelp for å få det til. Tusen takk. Tusen takk til deg, Anniken, som er med fra hjemme. Tusen takk til Idun. Tusen takk til alle dere der ute. Og har dere ønsker om temaer vi skal fortsette å ta opp her på Vitensenteret, så send det til oss, eller legg det inn på Q&A.